Jeg har bare en tabell i boken som snakker om forskjellige medier for kommunikasjon. Også litt om fordeler og ulemper. Så det er bare en sånn pekestokke. Hva betyr asynkron? Det betyr at sender og mottaker trenger ikke å holde på med det her samtidig. Og det er selvfølgelig en stor fordel, for da kan vi unngå vi å forstyrre motparten. Vi sender meldingene når det passer oss, og de blir lest når det passer de. Og den fordelen har jo e-post, SMS, vanlig brev i posten, men ikke telefon, faksa det, og ikke videokonferanse. En av grunnen til at videokonferanse ikke har slått så mye til, man skulle jo tro at de blir brukt veldig mye, det er det ikke. Det er akkurat dette her med at de krever at vi er synkron. Et problem før var at vi hadde et eget rom for videokonferanse. Her på høyskolen brukte vi vel 500 000 for å installere sånt rom, og jeg tror, så vidt jeg vet, at noen brukte en eller to ganger. Det er for tungvint. Men klart, i dag kan du ha videokonferanse med Skype fra kontoret ditt, så det har vi brukt noe mer. Men det er egentlig litt rart at videokonferanse ikke er brukt så mye. Tilbake på 70-tallet så var det mange som spådde at når videokonferanser kom for fullt, så ville de slutte å reise. Og så reiste vi på konferanser for å snakke om videokonferanser. Men grunnen til det er at det er en begrenset båndbredde til videokonferanser. Vi skal snakke litt om det senere. Altså poenget er at hvis du er på et fysisk møte, så har du full kanal. Du ser den andre, du hører hva de sier, du kan legge frem dokumenter. Mens en person snakker, så ser du at sjefen sitter der borte og rister på hodet. Det er en veldig viktig informasjon som du får til stede i et møte. Det vil du nødvendigvis ikke få en videokonferanse hvis bildet bare er på den som snakker. På en videokonferanse, hvis det er konflikter, så kan du gå ut på gangen og så kan du i pausen si, skal ikke vi gjøre sånn og sånn og sånn, sånn som politikerne forhandler. Og så har man en avtale, så går man inn og så legger en part frem et forslag, og så er den andre parten, det går vi med på. Ikke fordi at de der og da har funnet ut av hva godt forslag, men fordi de har diskutert ut på gangen. Så i en videokonferanse er alt on the record, ingenting off the record. Så det er en del begrensninger, og det gjør at vi flyr like mye nå som alltid før. Det kan brukes til er der reising er vanskelig, eller til rutinemessige møter. Så sier Statoil etter store overskridelser på et felt, har bestemt seg at budsjettkomiteen skal møtes en gang i uken. Vel, da kan de gjøre det på videokonferanse. Men den dagen de oppdager at de ligger en milliard i underskudd, da må alle reise ned til Stavanger, og da må de ha et fysisk møte. Men så sånne proforma ting kan man ha på videokonferanse. Ok, hva er synkront? Delvis e-post. Hvis du har et kjapt e-postsystem, så kan du bruker det som en slags chat. SMS er jo det, vi kan sende meldinger frem og tilbake. Mail er ikke det, for de går i posten. Telefonen er selvfølgelig synkron, og videokonferanse er selvfølgelig synkront. Fordelen med e-post og SMS er at du får datamaskin lesbar tekst. Den kan leses av en datamaskin. Så du kan sende mail til en datamaskin, du kan sende SMS til en datamaskin. Bilder. Kan du sende med mail selvfølgelig, i begrenset grad med SMS. Du kan sende det i posten, helt klart. Du kan sende bilder med fax, og selvfølgelig med videokonferanse. Datafiler, som vedlegg til e-post, utrolig viktig funksjon, brukes mye. Ikke med SMS selvfølgelig. Men i posten kan du sende datafiler, du kan putte en CD eller en tape i posten. Data på. Og noen ganger brukes det på ved overføring av store datamengder, virkelig store datamengder, så er posten raskest. Altså hvis du sender en svær disk på 10 terabyte i posten, med sånn natten over post, 24 timer på 10 terabyte, det er ganske god båndbredde, bedre enn du får på noe nett. Så hvis du har store datamengder, så sendes de i posten. Det er ikke effektivt. Når kinoen her rundt omkring i Norge, digitale kinoer for filmer, så kommer det som disker i posten. Det er så store datamengder at posten blir raskest. Og selvfølgelig også billigst. Det blir en utrolig billig pris per byte, men det er også raskest. Så
Så ikke tro at datanett er det raskeste i alle tilfeller. Har du veldig store datamengder, så blir alt annerledes enn det var før. E-post er kjapt, SMS er kjapt, vanlig i posten under normale omstendigheter er ikke kjapt, bortsett fra at du kan få bra båndbredde i noen tilfeller. Telefonen er kjapt, og fax er kjapt, og videokonferanse er kjapt. Kan vi sende fra en til mange? Det kan vi gjøre med e-post. Vi kan gjøre til viss grad med SMS. Gruppeutsending. Det er klart at sender vi SMS fra en datamaskin, så kan vi gjøre det i veldig stor grad. Alle de reklame-SMS'en vi får, og så videre, de kan være sendt ut i stor grad. Når SAS forteller om forsinket fly, så er det. Så den bør kanskje være begrenset litt da. Post kan vi selvfølgelig sende en til mange. Telefon begrenset. Og fax kan vi sende en til mange, og selvfølgelig begrenset med videokonferanse, hvor mange deltaker vi kan ha. Kostnadene, veldig lav, veldig lav. Middel stort sett i posten. Telefon alt fra lav til høy. Nesten lik null i noen tilfeller, og høyere med videokonferanse. Men den kan også endres litt nå på grunn av Skype, så hvis du godtar Skype som et videokonferansemedium, så er den også low. Kan vi sende videre? Jeg får en post, kan jeg sende videre til andre? Det kan jeg. Jeg kan gjøre til viss grad med SMS, og til viss grad med vanlig post. Jeg kan skrive en ny adresse utenpå konvolutten. Jeg kan sette telefonen over, og jeg kan sende faxen videre. Kan vi håndtere det her automatisk? Ja, inngående e-post kan håndteres automatisk av en datamaskin. Begrenset grad med SMS. Vi kan ikke håndtere vanlig post automatisk. Kan vi generere automatisk? Ja, vi kan lage mail automatisk. Spam er gjort det. SMS er gjort det. Mail kan vi generere automatisk. Sende ut masse korrespond. Og så begrenset med telefon og fax kan vi også sende. Så alle disse mediene her har sine fordeler og sine ulemper, og det er derfor vi har alle sammen. Fordi at i visse situasjoner så er videokonferanse best, i noen situasjoner er telefon best, fax er jo på vei ut. Det var en sånn mellomteknologi. Ideen med fax var jo å sende skanna bilder og tekst på telefonlinje. Men nå når vi har datalinje, så kan du like å sende det som vedlegg til en e-post. Og da kan du også bestemme formatet, sant? Du kan sende det som en image, du kan sende det som en Word-dokument, som en Excel-dokument, som PDF, så det er klart at e-post er mye mer fleksibelt enn fax. Vi fikk kjøpt inn en faxmaskin her i 1982 til høyskole, jeg tror det var en av de første i landet. Men i de årene var det utrolig effektivt. I stedet for å sende ting i posten som tok en dag eller to, så sendte du en fax som kom frem med en gang. Da ble faxen mye brukt, men nå er den selvfølgelig uten interesse. Browsere. Tim Berners-Lee laget den første i 1991. Så vil Mark Andresen, ved dette National Computing Center i USA, han laget Mosaic. Johan er som del av jobben her. Så i 1995 gikk han og en gjeng ut og laget Netscape, som hadde stor suksess. Interessant nok så tok konkurrenten Microsoft over Mosaic. Og etter hvert så tok jo Internet Explorer og konkurrerte ut Netscape. Ikke fordi at Netscape ikke var godt nok, men fordi at Internet Explorer kom integrert med hele Windows-plattformen. Det ville ikke vært godtatt i dag, sant? I dag har jo Microsoft ganske store bøter i EU, fordi de gjort det vanskelig å ha annen programvare sammen med Windows. De har favorisert sin egen programvare, blant annet Media Player. Så de fikk en kjempebot fra EU nå, så de antagelig kommer til å betale. Så Netscape døde ut. I dag har vi Firefox, som er en sånn open source-produkt, som har 30% av markedet. Det er ganske bra når de konkurrerer med Internet Explorer, som står der Microsoft står bak. Safari på Apple-maskiner, Opera norsk, som har fått gjennomslag på mobil, og så Chrome, som er nettleseren til Google. Hva skal en browser gjøre når man skal vise websider? Så når vi klikker på en link, så har den linken en URL, Uniform Resource Locator, en entydig adresse
til en egentlig en fil, en datafil. Og når vi klikker på linken, så vil browseren lage en get-kommando til en URL. Hvis vi vil gjøre det her for Visual Basic, så kan vi lage en get-kommando for Visual Basic også. Det er bare en standard-kommando. Og den blir da sendt som en sånn HTTP-protokoll. Vi skal ikke lære så mye om protokoller her, men vi nevnte litt om det. Men det er altså en sånn adresseringssystem for å holde orden på web-meldinger, frem og tilbake. Og så kommer siden tilbake igjen fra serveren, som den URL identifiserte, og så skal han presentere siden. Og det er en relativt enkel sak, for den siden skal stort sett bare stå det tagg H1, så skal teksten presenteres med stor overskriftstype. Står det P, det er et nytt avsnitt, og så videre. Står det AREF, så er det en link som skal presenteres i blått, og så kan det klikkes på. Og så skal han gjøre noe andre, sant? Du skal ha favorittene, sidehistorikk, oppsett, alt det der. Sikkerhet, det skal også browseren håndtere. Og så kan browseren utføre programmer. Så når vi sist så på høyskole sine sider, eller når du ser på Norwegian eller SAS sine sider, så ser vi veldig mye programkode. Og det kan være JavaScript, eller det kan være Visual Basic Script. Veldig likt det vi holder på med i IB150. De skriptene blir kjørt når vi bruker siden. Så browseren har inni seg en liten programbit som kan kjøre disse skriptene. Det blir litt sånn vanskelig å forstå, men det er en datamaskin inni en datamaskin. Egentlig er det ikke så veldig avansert, men det er sånn at hvis skriptet sier at en variabel er lik 5, så vil det programmet som kjører skriptet holde orden på den variabelen og gi en verdi 5. Fordelen med det skriptet er at vi kan få litt mer flotte brukeransikt. Vi kan vise kalender der du kan klikke på, vi kan la felt 2 bli avhengig av felt 1. Så hvis du sier hvilket land du skal til, du sier Spania, da vil byer i Spania komme opp i felt 2. Og da må du ha en del sånne if-setninger og sånne ting, og det ordner det skriptet som kjører i browseren. Så browseren kan utføre programmer. I dag stod sett skript applets. Det var ferdig kode, men det har en del sikkerhetsproblemer som blitt lite brukt. Så et skript, det er et lite program som browseren kjører for å gjør noe med grensesnittet. Det skriptet veldig, du får ikke lov å gjøre noe med filer eller databasen eller andre ting. Stort sett får du bare lov å se på brukergrensesnittet. Yes, så da har vi altså, vi får tilbake en webside som i gamle dager bestod av ren HTML, men i dag kan bestå av HTML og som skriptkode. For å lage et mer avansert brukergrensesnitt. Det gjør også at før hadde vi veldig primitive brukergrensesnitt på web, men nå har vi ganske gode brukergrensesnitt. Hva er vi bruker browseren til? Jo, vi surfer på nett, kort tid med noen klikk, skanner sider mer enn å lese, og da trenger vi godt organiserte sider med lite tekst som understøper kjapp navigering. Og disse nettavisene er et veldig godt eksempel på akkurat det her. Og selvfølgelig har vi linker, og de krever egentlig kjappe responstider. Web virker ikke hvis du har lav båndbredde. Det virker egentlig bare med høy båndbredde, hvis du skanner det. Så disse nettavisene har jo kjent sin besøkstid og forstått at det ikke er stedet for lange artikler, det er et sted for overskrifter, bilder og korte artikler. Ofte er jo artikler bare på noen få linjer. De konkurrerer jo selvfølgelig med Twitter, som også kommer ut med nyhetsmeldinger, men Twitter har jo ingen bilder og bare 140 tegn. I ca. 1995, men litt før det, 94-95, så gjorde man en smart ting. Man definerte et skjema, det som på engelsk heter et form. Det var et viktig begrep. For før det var HTML kun for å vise sider. Med form fikk vi muligheten til å gi input. Og det snudde opp ned på hele verden. Og plutselig fikk vi lov å kommunisere med en server et annet sted. Så hva er et form? Jo, det er når flyselskapet sier oss et felt her der vi skriver fra,
et felt vi kan skrive til, og så dato, og så videre. Vi kan gi input. Da kan vi altså kommunisere. Og det skapte en revolusjon, og det er det som har fått hele web til å virkelig eksplodere. For hva måtte vi gjøre før det her? Jo, hvis vi skulle ha tilgang til SAS sin flybestilling. Og hvem hadde tilgang til det den gangen? Jo, det var SAS sine kontor, det var flyplassene, det var reisebyråene, og så Statoil og Hydro, kanskje noen store selskap. Da kom SAS og installerte programvaren på hver av de maskinene. På den eneste måten. Så du hadde en SAS-programvare som kjørte på din PC, som kommuniserte med SAS sin server. Via et grensesnitt som SAS hadde definert. Men når vi fikk skjema, så var verden endret seg. For nå kunne serveren, SAS eller banken, kommunisere med oss med sende oss HTML-sider med sånne form eller skjema i. Og så kunne vi fylle ut de skjemaene, og så ble det sendt tilbake, også som HTML-sider, da med mer data. Og så kunne serveren fange opp de, og så kunne vi kommunisere. Via et standard HTML-grensesnitt. Så vi trengte ikke lenger installere SAS sin programvare på våre maskiner. Det er ikke sånn at når du blir kunde i en bank og skal bruke internettbanken deres, så må du installere programvare på din maskin. Niks. Vi bruker HTML som kommunikasjonskanal. Så ideen er, et eller annet sted i verden, så står en server. Et annet sted, så er vi. Og når vi kan kommunisere med den via HTML, en standard. Altså kan vi komme med andre servere og bruke samme standard. Så når vi sender formdata tilbake, så blir de plukket ut på serversiden. Vi skal se etter hvert på hva det gjøres. Veldig enkelt. Så vi kan bruke HTML som et grensesnitt mot andre systemer. Så SAS kan kjøre sin server på sin programvare. Det trenger ikke være standardisert i det hele tatt. Det kan være en helt spesiell programvare som bare SAS eller Norwegian eller hvem som helst bruker. Det er ikke noe problem. Men når de skal kommunisere med oss, så sender de oss HTML-sider. Og når vi skal kommunisere med de, sender vi skjema tilbake med data. Og da har vi fått en standardkanal. Så vi standardiserer på brukersiden. Grundlaget er laget for sånne business to consumer application, som billett, bank, ordresystemer og så videre. Så har vi script applets. Ideen er at noe kan gjøres i brukersnitt, vi snakket om det. Med dynamiske brukergrensesnitt, applet ser på vei ut. Cookies, det er bittesmå filer med ID som legges på maskinen min. Så når jeg går inn på Amazon, så går Amazon inn på min maskin og leter etter en cookie. En bitteliten fil med en lang sånn ID-kode på. Finner de den, sier, åja, det her er Kaisen-maskin. Og så sier de, velkommen Kai Olsen, og når jeg skal bestille bøker, slipper jeg fortelle hvem jeg er. Så hvis du går inn og ser på under program files, under system, så nå setter cookies, og der ligger en hel høy med filer. Så hvis, ikke du vil, hvis noen skal vite hvor jeg har vært på hvilken websider, så kan du bare følge cookiesene. De fleste websider vil legge ut en sånn cookies. Hvis du ikke vil at den informasjonen skal være tilgjengelig, så kan du fjerne alle cookies og gi beskjed til browseren NECT-serveret og legge ut cookie på din maskin. Men da vil du oppdage at veldig mye ikke virker. Banksystem blant annet. Plugin var mer aktuell før. Du kunne da utvide funksjonaliteten til browseren med å legge på ekstra funksjoner. Hvorfor ikke det så aktuelt nå? Fordi vi har mye større maskiner, mye større disker, mye mer plass, og stort sett tar vi browseren med absolutt alt. Så i browseren ligger alt det vi trenger, pluss veldig mye vi ikke trenger, men de er bare mokket inn i en pakke. For hva kostnaden? Ta opp litt diskplass, men det har du nok av. Men før var det lite diskplass, så da kunne du ved hjelp av pluggen bare ta med det du ville ha og ingenting annet. Ja, sertifikater, det er en måte å identifisere brukeren, samtidig grunnlag for koding, kryptering av det vi sender. Sertifikater har man i stor grad sluttet med. For fordelen med å bruke HTML,
Og web er at vi slipper å installere noe på vår maskin, men disse sertifikatene må installeres på vår maskin. Og på gamle XP var det skitenkende å installere sertifikat, og da kjørte du gjennom en sånn prosess, og så tar du yes, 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 og så plutselig lå sertifikatet der. Du var inne på banken din eller noe sånt. Men så kom Vista og Windows 7, og da måtte du skrive yes, no, og så måtte du oppgi en filadresse, og plutselig ble det veldig komplisert. Så veldig mange av de som bruker sertifikater som banken har kuttet ut. Du bruker sånn HTTPS-protokoll, og du gjør det sikkerheten på en annen måte. Ja. HTML, det var en diskusjon man hadde. Jeg regner med at Tim Berners-Lee diskuterte med seg selv, og så fant han ut at protokoll som HTML bruker HTTP skulle være tilstandsløs eller stateless. Kom til det, det betyr at han har null hukommelse. Han kunne vært en godt eksempel på sånn dement. Han husker ingenting. Det er ingen, etter du har gjort en sånn HTML-operasjon, så vil det i HTTP ikke ligge noen hukommelse om hva du har gjort. Man spør hva i verden kan vi da logge inn, for da må han vite at vi har logget inn. Vel, det løses på andre måter. Men hvis du ser for eksempel på Google, du gjør et søk, så får du de 10 første resultatene. Hvis du ber om de 10 neste og sjekker det som blir sendt der oppe, så vil det da stå fra 11 til 20. For Google husker ikke at han har fått noen som helst forespørsel for deg før, så første gang så ber du om fra 1 til 10, neste gang 11 til 20, og så videre. Så null hukommelse. Nå kunne selvfølgelig Google, hvis vi hadde logget inn, husket det her, men det gidder ikke de. Fordelen med en sånn tilstandsløs protokoll er at den blir veldig enkel. Og det at brukeren stopper midt i en prosess, skaper ikke noe problem. Ellers vil det jo ofte skape problem, sant? Hvis vi er midt inne i en prosess, og maskinen skal huske alt vi har gjort, så hva hvis vi stopper opp og bare drar vår vei? Sant? Da må man få veldig mye opprydding. Det slipper han nå. Vi skal se senere hvordan de løser dette her med husketing, altså. Så det er helt dement igjen ikke. Hva finner vi på web? Jo, vi finner sammensuring med forskjellige data, hjemmesider til enkeltpersoner, hjemmesider til... Det er forresten noe som var veldig aktuelt for få år siden, men i dag ikke det aktuelt. Hvorfor det? Jo, for Facebook gjør nytten, det gjør det egentlig mye bedre. Så det er veldig få etter hvert som har hjemmesider. Organisasjoner har hjemmesider, høyskoler sine sider, offisielle rapporter, masse diverse i forbindelse med undervisning, amatørorganisasjoner, aviser, blogger, masse annet. Så det er sammensuring med forskjellige data. Det jo skiller jo web fra andre databaser, for andre databaser har du ofte et formål. Så her ligger eksempel medisinske rapporter, sant? Her ligger økonomidata og så videre i forskjellige databasene. Sant? Her har vi flybilletter, men web har du alt mulig. Lavt formaliseringsnivå. Mesteparten av data her er formalisert på tegnnivå, HTML. Tegn-layout-nivå kan man egentlig si, sant? For det er litt sånn informasjon du kan layout. PDF, samme også, tegnnivå. Men så samtidig noe formalisert på høyt nivå, når vi er inne i billettbestillingssystem til fly eller banksystemet. Og da må vi skille. Noen data er laget som åpent for alle. Det er laget som HTML. Det kan vi kalle ekte web. Det er VG sine sider og høyskole sine sider. Men så har vi data som ligger i lukket databaser, og det kan være all bestillingssystem til SAS. Det ligger i en egen database. Og hva brukes web til? Jo, bare som et brukergrensesnitt. Bare for å kommunisere her, bruker vi HTML og HTTP. Serveren her, databasen, alt det her, det er inne i SAS-systemet, eller Norwegian-systemet. Det har ikke vi tilgang til på web. Vi kan ikke søke inn i her. Vi kan bare snakke med hovedsiden til SAS. Så her har vi et lukket system, men her er en åpen standard. Og selvfølgelig, den delen av web er det som bygges ut. Det kan være bank, billett, Facebook, YouTube. Facebook tillater Google å søke litt inn i Facebook, men ikke helt gjennom det hele. Men YouTube kan vi søke på. Men de har sitt lukket system, og så åpner de noe mot omverdenen, slik at du kan finne det med vanlige Google-søk.
Det er selvfølgelig greit når Google eier, i hvert fall YouTube. Mye tilgjengelig for alle, men ikke alt. Mye data lukket inn bak innloggingsprosedyrer. Det kan være alt som ligger i banksystem, åpenbart ikke tilgjengelig for alle. Hvordan klarer vi å få tak i våre data? Jo, vi kommuniserer med banken via HTML og HTTP, og så får vi tilgang til våre kontoinformasjon. Det vil si banken henter de frem for oss, lager en HTML-side over utbetalinger, hva det måtte være, sender det over til oss. Så den lager sider til oss etter hvert som vi trenger dem. Men det er selvfølgelig en lukket, altså her er det en åpen standard, men vi har da identifisert oss for å få tilgang til våre data. Bibliografiske databaser må du ofte betale mye for å få tilgang til. Biblioteket gjør det. Så ikke åpent på web. Men når du har betalt, så får du tilgang via web. Sosiale nett, stort sett lukket. For de som er venner, og som jeg har åpnet for, skal få lov å se. Noe åpent, noe som venner bare skal se. Noen avisarkiv er lukket. Sånn som det er den nye modellen for nettavis, er at noe lar du være gratis, og noe lar du være lukket. Så du får se så mye per måned, og hvis du er en storbruker, må du betale. Studieinformasjon. Vi bruker jo frontet her på høyskolen. Og en eller annen, en gang i tiden, har sagt at det her skal være lukket bak passord. Og det forstår jeg ikke helt. Altså, i USA så er det privat finansierte universiteter, MIT og Stanford. Helt private universiteter. De lar all sin studieinformasjon være åpent. Og så har vi offentlige universiteter og høyskoler i Norge som lukker det meste inn blant passord. Nå har vi den HIMOLDE ekstra, det er den åpne ideen vår. Men det å lukke ting inn bak passord som er egentlig produsert av et universitet, det ser jeg som fullstendig galskap. Og de bryter jo alle prinsipper for høyere utdanning. Det er at forskningsinformasjon og annen informasjon skal være åpent tilgjengelig. Og det er jo upraktisk også. Hvis man går inn og søker på informatikk, kurs i IT, så finner man jo IB110, for det er et av de få kursene som er åpent. De andre vil ikke man finne, for de ligger lukket bak studentportalet i Bergen og fronten her, andre steder. I tillegg når man skal få informasjon om et kurs, så får man bare litt sånn generell informasjon, 3-4 linjer. For å få detaljinformasjon må man melde seg opp som student. Jeg mener jo klart at alle burde få tak i informasjonen, spesielt de som har tenkt å ta et kurs. Så hvorfor det her lukker, kan man stille store spørsmål til meg. Ideen inni disse databasene er du høyere formaliseringsnivå, altså SAS-system vet alt om flightnummer og sånne ting, tider og byer og flyplasser. Men altså dataene kan da være utilgjengelige for søkemotorer som Google. Og i noen tilfeller er det forståelig. Banken kan ikke åpne sine data for Google. Den informasjonen burde vært åpen. En annen ting som han Berners Lee må ha diskutert med seg selv, var om linkene skal være toveis eller enveis. Og hva betyr det? Jo, nå har vi så her ligger den svarte delen. Her er Per sin webside, og her er Kari sin webside. Kari er en venn av Per, så Per har linket til Kari. Hvis vi hadde doble linker, så ville vi også ha en link tilbake igjen. Hva er fordelen med det? Jo, hvis Per skulle finne på å flytte siden sin, for eksempel bort til hit, så kan vi bruke den linken til å gå inn hit til å rette opp den linken der, slik at nå fikk vi fikset den linken. Og hvis Per ikke vil ha noe mer med hva å gjøre og sletter linken, så vil den tilbakelinken også bli slettet. Yes, det er toveislinker. Men her høres det tilforlatelig ut å ha toveislinker. Men hva hvis det her er Obama sin side?
Så vi lenker til Obama, og Obama lenker automatisk tilbake til oss. Hvis en million folk lenker inn til Obama, så må det være en million tilbakelinker. Så vi ser vi plutselig avhengig av at det skjer noe her. Så det som Tim Berners-Lee fant ut, det var enkelhet, alle linkene i en vei. Per kan linke til Obama. Obama kan velge å linke til Per hvis han vil, men hvis han ikke vil, så er det ingen tilbakeveislink. Hvis Obama flytter siden sin, så vil den linken der bli broken eller brutt, for han kommer ikke noe sted. Men nå vil sannsynligvis ikke Obama flytte siden sin, fordi det er så mange som linker til han, og det gjør at han vil holde siden under nivå. Og hvis du flytter siden, så kan du legge inn en sånn link videre, slik at han blir videre linket. Så alle linkene på web er enveis. Det gjør at vi kan linke til hvem vi vil. Det er ingen sentralisering. Men ulempen er selvfølgelig at linken kan gå til en side som er fjernet eller endret. Hadde vi hatt toveislinker, kunne vi rette på det her, men mye vanskeligere å administrere. Så her, igjen, valgte han en enkel løsning, og over tiden vi ser hvor mye web vi har brukt, så vet vi etter en tid at det var eneste løsning som ville fungert. Enveislinker. Selv om det var veldig vanlig med toveislinker før, men det var i andre typer system. Så han, Jøken her, han gjorde en del valg som de viste seg ettertid var veldig, veldig gode valg. Og det gjorde at web kunne få sånn eksplosiv bruk. For hvis han hadde toveislinker, så kunne ikke du hatt den eksplosive veksten. For da måtte Obama holde på med masse ressurser for å holde orden på de linkene tilbake til alle folk som linket han. I dag så har vi et åpent nett der vi kan søke fritt. Data ligger der som HTML, PDF eller for eksempel Doc, eller DocX. Det er det egentlig åpne World Wide Web. Men i tillegg, og det her er veldig viktig å være klar over, så bruker vi HTML og den protokollen for å overføre HTML som kommunikasjon med spesialsystemer. Banken, flybestilling, streamingtjenester og så videre. Så HTML er egentlig to ting. Den åpne webben er en database som alle har tilgang til alt. Og så er det en enkel måte å kommunisere med SAS og Skandiabanken og de andre på. Altså vi har fått en standard for kommunikasjon mellom vår PC og serveren. Når vi først er kommet inn hos SAS eller banken, så kan vi operere på høyere formaliseringsnivå. Banken vet veldig, altså da får vi et spesialsystem for å betale regninger, eller et spesialsystem for å bestille flybilletter. Så der er ikke vi på web lenger. Da er vi inne i banksystemet eller SAS-system. Men det er HTML som er kommunikasjonsspråket. Og vi kan bruke vår standardprogrammere for å kommunisere. Så vi trenger ikke noe bankprogrammere, vi trenger ikke noe SAS-programmere. Vi bruker bare en standard Internet Explorer eller Firefox og snakker med disse systemene. Veldig lurt. Innholdet i de spesielle databasene er som oftest ikke tilgjengelig for alle, naturlig nok. Og som jeg sa, informasjonen i studentportal eller fronter her hos oss vil ikke vi sette Googles søkemotor. Og som jeg sa, vi har da universitet og høyskoler som betaler for annonser på Google. Men det som Google tilbyr gratis, det får ikke vi tilgang til, fordi at vi har lukket databaser. Så her har du kjørt deg inn i et hjørne som du vanskelig kommer deg ut av på en fornuftig måte. Så når vi søkte på informatikk i Bergen, så fikk du ingen Google-treff på informatikk i Bergen, for det var lukket inn i denne studentportalen. Men i tillegg hadde jo informatikk annonser for, altså Universitetet i Bergen, annonser for informatikk. For en viktig poeng med Google er at det meste er gratis, men litt må du betale for. Men da er nå Høgskolen og Universitet satt i situasjonen at de må betale for alt. Søking, opprinnelig, så var det definert ved hjelp av to ord, precision and recall, definert av en professor borte i Pittsburgh, der jeg jobbet. Og han sa precision, det er antall relevante vi får tilbake, over alle vi får tilbake. La oss si du gjør et søk, du skal ha en artikkel med et spesielt emne, du får tilbake 100 artikler, 20 av de er relevant, da har du en precision på 0,2 eller 20%. Recall i en database, sier du går inn i en database, sier en advokat søker etter
liggende rettsavgjørelser til den saken han holder på med nå. Da vil han veldig gjerne ha alle da. Og så går han inn, og så gjør han et søk, og så får han 30 tilbake. Men det viser seg at det var 100 i total som var relevant, men han fikk bare 30% av dem. Da hadde du en recall på 30%. Når vi går til web, så er ikke disse ordene her, begrepene, like nyttige. Precision kan bare fortsatt være viktig, men problemet med Google er at du får 100 000 treff. Og av de 100 000 treffene så er det kanskje 1000 som er relevant, men Google løser problemet med at de mest relevante kommer øverst. Og du skal finne ut hva heter hovedstaden i Storbritannia, så trenger ikke du bry deg om recall. Det er totalt uinteressant, så lenge det første forteller deg at det er London som er hovedstaden. En av Wikipedia nå som forteller London er hovedstaden i Storbritannia. Men hvis du den advokaten som går inn i den justdatabasen for å få rettsavgjørelser, da ønsker du å ha høy presisjon, selvfølgelig. Du vil ikke ha for mye støy, men du vil også få en stor del av de relevante. For du skal opp i retten, du skal kjempe med motparten, da bruker de tidligere rettsavgjørelser, høyesterett og andre ting, som eksempel på at dette er en helt tilsvarende sak som er oppe i høyesterett, sånn og sånn, og da bestemte høyesterett. Det er et godt argument. Men da vil du gjerne vite at du har også motargumentene, alle argumentene. Websøking er komplisert ved den store mengden data, at det er en inhomogen database, at du bruker naturlig språk. Inhomogen database, er det et problem? Ja, hvis jeg søker på bug. Hva betyr det? Vel, hvis det var en database over programmering, så er en bug en feil i et dataprogram, eller en datamaskin. Men hvis det var en insektsdatabase, så vil bug bety noe helt annet. Men på web betyr det begge deler. Window, for eksempel, har mange betydninger på web. Selv om vi er en data-orientert database, vil jo det bety Windows, sånn som vi har på PC. Men, det her blir forenklet, så egentlig så skulle websøken være mulig. Vi er bare ute etter å finne svar. Hovedstaden i England, og mye av det vi finner løser vårt informasjonsbehov. Og så har vi gode søkemotorer som sorterer det viktigste øverst. Søkemotoren er stikkordbasert. Vi er oppe i en rekke som keywords. Tidligere, AltaVista og andre søkemotorer, de prioriterte de sidene der ditt søkeord forekom mest ganger. Det var en veldig dårlig definisjon. Så kom Google med et nytt system. De så på betydningen av siden. Hvis jeg søkte på Volkswagen Golf med AltaVista, hva fikk jeg opp som første treff? Jo, det var en som ville selge sin gamle Golf. Hvorfor det? Jo, for der stod Golf søkeordet inn i en liten annonse. Så antall forekommer av søkeordet, kanskje stod det Golf en gang til her nede, forekom mange ganger i forhold til lengden på teksten. Det som var litt vanlig før, ikke? Da er det litt felt ned på siden. Ja, nettopp. Så de skrev 666, de sidene som folk søkte på 6. For å komme opp, skrev de kanskje 10.000 ganger med veldig liten skrift, i usynlige skrifter, kvitt på kvitt eller noe sånt, nettopp for du skulle få treff. Så du kunne lure systemet. Det er at når du søker på golf, så kan det være at du vil ha, hva bør du vise først? Vel, Google sier, vi serverer deg Volkswagen sin hjemmeside, der de beskriver bilgolf. Eller forhandleren i Norge sin hjemmeside, Møller Bil, som beskriver golf. De vil ta de mest betydningsfulle treffene øverst. Og så spørsmålet, hvordan formaliserer du betydningsfull? Vel, du kan selvfølgelig gjøre en spørreundersøkelse, men det er jo litt dumt i et automatisk system. Det du gjør er å si at hvis mange, du har en side her, hvis mange linker inn til den siden, så må det være en betydningsfull side. Spesielt hvis de sidene som linker inn
også er betydningsfulle sider som har mange linker til seg. Det er den PageRank-algoritmen til Google. Den er mer kompleks enn det, bygget ut videre. For det kan jo være sider som før var viktige, som i dag er mindre viktige. Det kan være nye sider som er prioritet, så de ser nok på tidsaspekter. Så prioriteringen er basert på betydningen, og de har da klart å lage en god definisjon på betydning. Og det gjør at Google funket mye bedre enn AltaVista, så selv om AltaVista og mange av de her var ute før Google, så tok Google over. I tillegg så er det prioritering basert på betaling, så betaler du nok, så kommer du øverst oppe i den sponsordelen. Hvis vi driver søking, her er det eksempel vi gjorde, vi søkte i en bibliografisk database, en database over vitenskapelige artikler. Og her har vi et problem vi har, en svær database. Vi holdt på med noe sånn fulltekstsøkingartikkel. Og hvis vi søkte på information and retrieval, informasjonsframhenting, fikk vi 80 000 treff. Men ingen gidder å gå gjennom 80 000 artikler for å finne ut om hva som er relevant. Så vi må forkorte. Da skrev vi information retrieval i gåsøgne. Det betyr at ordene må komme etter hverandre. Da reduserte vi til 20 000. Men altså alt for mange til å se på fortsatt. Så skrev vi full tekst og information og retrieval. Altså alle artikler som inneholdt ordet full tekst, information retrieval, var interessant for oss. Det var 10 000. Men vi gidder ikke igjen 10 000 artikler. Så skriver vi information retrieval and full text. Vel, vi returnerer det, reduserer treff til 2000, men igjen for mye. Ok, så skriver vi full text information retrieval. Og da er vi nede i 40 artikler. Det er håndterbart. Problemet var at vår egen artikkel ville ikke bli truffet av det da. Hva vet vi da? Vi vet at vi har dårlig recall. Det er helt sikkert mange artikler der ute som kunne vært interessant for oss, vi bør referere til, men som vi ikke får med, fordi de ikke har de fire ordene etter hverandre i teksten. Så, ja. Det vi egentlig snakket om var information overload, det problemet at det var alt for mange treff, og her klart, måtte vi også begrense veldig mye for å komme ned i et håndterbart antall treff. Så det er problemet, at når du søker og finner ut hva som er viktigst, og gode søkesystem er blitt viktig. I forbindelse med rettssaker, sånne store rettssaker i USA, så en viktig jobb var å finne frem til relevant informasjon. Så de fikk jo da dokumentene fra det firmaet de saksøkte, mengdesvis av, 100 000 dokumenter, og så måtte noen gå gjennom de for å finne hva som var relevant. Det kunne være e-poster også. Det er det et problem Økokrim har i dag når de går inn og finner ut korrupsjon i Yara. Sant? De tar med seg masse servere og masse arkiver, og så får de en enorm jobb med å gå gjennom alt det her for å finne ut hva som er relevant. Og det som var gjort før da, det var at nyansatte advokater ble satt til å gå gjennom de dokumentene og plukke ut det relevante. Det tok lang tid og var selvfølgelig kostbart. Hva gjør man i dag? Man har gode dataprogram som plukker ut det relevante. Så gå gjennom sånne store datamengder som det her, og klarer kanskje ikke de tåler mer enn 40, men kanskje plukker ut de 1000 dokumentene som virker interessant. Og så bruker man da kanskje en menneskelig advokat helt på slutten på å filtrere det. Så de sier at mange stillinger som advokat er nå borte, fordi at datamaskinen gjør akkurat den jobben der du før trengte veldig mange nyutdannede. Så det å plukke ut relevant informasjon fra store informasjonsmengder, det blir en viktig jobb i dag. Google klarer det på web, men innenfor sånn just og sånne ting, så bruker de spesialprogrammer. Og det er blitt en sånn type sånn fremtids viktig forretningsområde for programmer. Å plukke ut viktige ting fra en stor mengde data. Ja, vi kan ta pause etter hvert over. Skal vi se litt på søking i neste time.